For jeg tenker på matematikk som et språk som hjelper oss å forstå verden. Oi, det var vakkert sagt. Ja, ja inni hodet mitt og inni hjertet mitt er det veldig vakkert. Og det handler om at vi bruker jo matematikk til å modellere de fenomenene som er rundt oss for å forstå dem. For å skape orden. For å kunne ta valg. Mm. Så, ja. Jeg er helt enig med deg. Ja, det er det, ja.